altså Bakken & Blue, det er jo en organisasjon som har startet fordi at det var veldig mange supporter av Andreas Bakkerud. Så i stedet for at alle satt hver sine plasser for å følge med på Andreas Bakkerud, så samler vi alle sammen ned plass og kaller oss for Bakkerud Blue. Klær de opp i blått, alle sammen har blå klær. Alle er superinteressert i Andreas Bakkerud, superinteressert i rallycross. Dette er bare gøy. Det begynte jo så smått i 2010 å reise på turer og sånt med Andreas, og vi har reist over vi kanskje 8-10 stykker, og nå har vi vært på noen turer hvor det har vært oppe i 220-30 stykker. Det er en regnfikk av supporterklubb, og vi har tatt mye av disse sangene til Brann og skrevet de om til Andreas. Og folk legger merke til Bakkerud Blue når vi er på løp, og vi har reist nå, og vi har vært i USA og måtte skrive autografer og greier, og for det, alle vet hvem vi er. Hva rolle er det dere har i Bakkerud Blue? Jeg sitter i styret i Andreas Bakkerud AS, og Sindre er ansvarlig for Bakkerud Blue. Og i lag så driver vi og arrangerer turer, vi arrangerer reiser på biløp, vi arrangerer dag, vi arrangerer event for sponsorer og partnere. Så vi er de bak kulissene til Andreas Bakkerud AS. Hva er det som skjer på Felix i dag? I dag på Felix så har vi VM-finalen, der Andreas Bakkerud ligger ett poeng bak ledende Timmy Hansen. Og vi skal kjøre for VM-gullet og bli verdensmester i dag. Nå er det semifinalen som gjenstår. Der blir alt avgjort. Regner med at ikke noe ting er avgjort før finalen. Og nå er det 150 stykker her i dag for å være med og heie Andreas fram til dette VM-gullet som alle har lyst på. Thank you.